Det er sånn, hva heter det programmet? Classic Albums. Harpe? Det er autoharpe. Tomorrow, tomorrow, not today. I'm busy staring at the ceiling. Ikke? Sikker, come on, please. Det tar ikke så lang tid. Ja, yeah, come on. Kom igjen. Ja, ok. Hei. Ok. Men kan du ikke, hvis ikke går lysest, jeg vil være lysest. Tomorrow.